Hei folkens! I dag skal dere få bli med meg på og Andrine, som bak kamera, og Emma, som sitter bak, på treningsstevene i Mount of the Games. Jeg har veldig lyst til å vise at det faktisk går an å gjennomføre en treningskonkurranse, selv om, eller uansett om vi opprettholder alle smitteverntiltak som skal til. Jeg har veldig lyst til å se inn i kameraet, men det får jeg ikke gjort nå, for jeg kjører bil. Viggo står bak på hengeren, og så skal jeg vise dere litt i løpet av dagen hvordan ting fungerer, og vise litt filmer fra når jeg rir og området rundt og alt sånt. Så stay tuned! Der. Da har vi kommet frem. Her har vi Emma, det er min forrytter, og Andrine, en av elevene mine, som blir med og hjelper meg i dag. De hadde jo fiksa Viggo i dag tidlig og børsta han, og så skulle de bare sette han ut mens jeg ble ferdig med å instruere på timen som jeg holdt på med. Og da rullet han seg, selvfølgelig. Så de har vært kjempeflinke og satt i brodder i høvene hans fordi jeg skal ri på gress. Så det setter jeg veldig, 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 veldig pris på. Da har vi satt opp liten paddock til Viggo mellom pausene. Så dette blir bra. Første runde. Som dere ser så er Viggo ganske sliten nå og veldig, veldig svett. Men det gikk over all forventning. Jeg er jo ganske pysete når det gjelder å ri på gress. Det tror jeg kanskje jeg sa i stad også. Så nå var det egentlig bare litt sånn, å Gud som jeg skjelver i hånda. Å bli kjent med utstyret og hvordan det fungerte. Så nå bare skritter vi av Viggo. Og så skal vi hente bikkja mi som ligger i bilen med alle vinduer åpne. Og så skal vi spise lunsj. Da er vi ferdige, eller jeg er ferdig med å ri første runde. Og vi har salta Viggo og skryta henne. Så her har de satt ut masse kanner med vann. Der er hånda mi. Sånn, ja. Og så får vi vaska hendene våre, og så er det også antibac der. Så de har masse kanner med vann, for det er ikke ubegrensa mengde med vann på Skuterud. Men dette er iallfall banen vi har ridd på. Gressbane. Viggo står der og koser seg i paddock. Så da skal vi spise pølser. Og som dere ser så sitter alle og holder en grei avstand fra hverandre. Noe som er veldig viktig. Altså de er i samme husholdning, de bor her. Så ja. Så det blir bra. Viggo koser seg med gress, og livet er herlig. Nå sitter jeg egentlig bare i bilen og slapper av litt. Jeg er ofte sånn når jeg er på stevner, selv om ikke det er et stevne nå, så synes jeg det er veldig deilig å bare sette seg i bilen, eller hvis jeg overnatter et eller annet sted, og bare legge seg litt i senga og slappe av, og gå gjennom alle racene jeg har ridd, og ja, rett og slett bare prosessere det. Litt grann. Nå har første gruppe etter lunsj starta, så de rir nå, og så er det en gruppe til, og så er det meg igjen.
dårlig eller positiv stige siden forrige treningsdøgnet. Det ville vært helt supert nå om de som har sitt utsyn, at alle bare pakker sitt eget. Yes. Eller hvor vil du ha Raja forresten? Nei, det kan stå der. Det blir så en liten feil. Ja, greit. Nå, oi. Ja, vi bare, ja, en meters regel. Ja. Hvis du står nærmest, så kan jeg stå litt sånn bak. Sånn her. Da får vi alt inn i kamera. Så bra smitteverntiltak. Ja. Nei, da. Hvis jeg står her da. Ja, sånn. Nå er vi på Skuterudgård, sammen med Karen, som har satt det hele i gang. Karen, vil du fortelle litt om hvordan dere har gjort dette, og hvordan dere kom frem til det? Ja, vi startet med det da det skjedde at man ikke kunne reise på sånn fellestreninger. Ja. Så gikk jeg inn på YouTube og tok tiden på alle de engelske rytterne fra A-finalen på VM i fjor. Så tenkte jeg, ok, nå har jeg tiden deres, da har jeg koronatiden til å komme meg nærmere og nærmere deres tid. Så det var hele greia egentlig, og så spurte jeg de andre på stallen her, for vi er 5 games-ryttere til sammen som står her, om de hadde lyst til å være med på det. Så for 3 uker siden så hadde vi første runde, men da er det jo det at du kan jo ri veldig fort og gjøre masse på trening. Men det er noe helt annet når det er musikk og konkurransesituasjon. Ja. Så det å gjøre den tiden til engelskmennene i en konkurranse er noe annet enn å gjøre det på trening. Ja. Så derfor så gjør vi det så likt vi klarer med konkurranse, med høyttalere, prøver å heie på hverandre. Ja. Og så, ja, så det her er andre gangen, og så er det jo, nå har vi satt opp liksom båser og prøver alt vi kan da. Ja, du kan filme det, mamma. Se, her er liksom båser så alle har hvert sitt utstyr i hvert sin bås, sånn at man kun har og bruker sitt eget utstyr. Ja. Og det er jo et av de smittevernstiltakene de har satt her. Så har de også en bøtte med vann der borte, de har antibak, de har såpe og vann, sånn at man kan vaske hendene. Mm. Så man følger det opp så godt som det går. Ja, og så har vi 3 omganger da, slik at man er 3 og 3 og 2 som rir. Ja. Så det er en egen måte for å liksom ha en slags konkurransetrening for seg selv. Men så konkurrerer man jo mot seg selv, da. For noen av de rytter som er det,